Hei, jeg heter Anna Huseby. Jeg 18 år gammel og kommer fra Nesbyen i Hallingdal. I mitt innlegg så vil jeg snakke litt om ytringsfrihetens utfordringer. Også litt om de utfordringene vi møter med tanke på mangfold og urettferdighet i verden. Etter terroren i Paris så samlet over en million mennesker seg sammen for å sørge, for å demonstrere og for å tydeliggjøre hvor ukrenkelig våre rettigheter er her i Vesten. Det er en demonstrasjon som er viktig og riktig at skal finne sted. Men jeg gjorde meg likevel noen litt sånn annerledes tanker etter det her. Jeg skrev den ned, sendte det inn til Aftenpostens side. Det ble publisert. Min stemme ble møtt med respekt, og jeg ble senere invitert til den debatten her. Så viktig er ytringsfriheten for meg. Så privilegiert er jeg at min ytringsfrihet har brakt meg fra jenterommet i Hallingdal til Fritt Ord sine lokaler i Oslo. Kjetil Lød sier ofte på Aftenposten, hvorfor er vår latter viktigere enn andre ydmykelse? Det er et spørsmål som fanget min interesse veldig. Hvorfor er det så viktig at vi skal ha noe å le av, at de vi tråkker på veien er bare nødt til å tåle det? Et offer for krenkelse må tåle å bli krenket uten å ty til vold og uten å drepe. Det sier seg selv. Men stiller vi disse kravene til offeret, så mener jeg også at vi bør stille noen krav til den parten som krenker. At det skal skapes en balanse. At ikke den parten som latterliggjør skal ha fritt spillerom, mens offeret stadig vekk må tilpasse seg de kravene vi stiller dem. Jeg vil også si litt om media og ytringsfrihet. For media og enkeltindivider er to forskjellige ting. Media skal selvfølgelig ha ytringsfrihet, men media har så stor makt, og de har muligheten til å bygge opp under fordommer. Og for noen mennesker som kanskje ikke klarer å lese ting og gjøre seg opp en mening på egen hånd, så blir det media skriver sannheten. Hvis et satiremagasin publiserer en karikatur av Mohammed med en bombe i turbanen sin, så kan det for mange bli et representativt bilde av islam. Jeg sier ikke at de ikke skal få lov, og jeg sier heller ikke at media skal knebles, men jeg mener at de skal ta et større ytringsansvar enn det vi kan kreve av enkeltindividene. De har større publikum, det gir større konsekvenser, da burde de også ta et større ansvar. På et prinsipielt grunnlag så mener jeg at magasiner som Charlie Hebdo bør få lov til å poste disse karikaturene. Men på et moralsk grunnlag så skulle jeg ønske at vi klarte å la være i en situasjon som allerede er veldig tilspisset. Og jeg mener at det er ikke å vise svakhet, det er å vise styrke. For det er en styrke i det å si at jeg har en rettighet, men jeg velger å ikke bruke den ukritisk. Vi skal også møte utfordringer når det gjelder mangfold, et økende mangfold, og igjen stilles det krav til begge parter. Våre nye landsmenn må tilpasse seg, og vi er nødt til å bygge ned våre fordommer. Fordommer bygges ned med kunnskap. Når man skal bygge ned fordommer, så lar man kanskje ikke islamfientlige lærere jobbe i norsk skole. For å sikre dette mangfoldet, og kanskje for å sikre mindre konflikt, så vil jeg starte med de grunnleggende holdningene. Vi er nødt til å ta brudd på menneskerettigheter personlig, uavhengig om offeret bor i Paris, i Nigeria, i Saudi-Arabia eller Irak. Mange identifiserte seg med offerene for terroren i Paris, selv om de var fremmede. Langt færre identifiserer seg med Raif Badawi, som er dømt til 1000 piskeslag for å benytte seg av akkurat den samme rettigheten vi kjempet så hardt for i Paris. Jeg forstår ikke hvorfor vi kan identifisere oss med fremmede i Frankrike, men ikke i Nigeria. Vi må ta det personlig. Til slutt så vil jeg trekke fram noe som kanskje var litt kjernen i det jeg skrev i Aftenposten. Det skjeve fokuset vi har. Jeg støtter ideen om å markere og om at vi skal minnes de som mistet livet i Paris. Jeg støtter det fullt ut. Men jeg spør også, hvilke rettigheter er det viktigst at vi samles millioner av mennesker rundt for å forsvare? Hvilke aspekter av ytringsfriheten er det viktigst å forsvare? Retten til å krenke og latterliggjøre blir for meg uviktig sammenlignet med retten til å ytre seg for likestilling, menneskeverd, retten til å ytre seg mot et system som ikke fungerer. Det er rettigheter jeg vil marsjere for og kjempe for.